Gjestesundet består jo av flere sund. To store, med masse boer. Vi skal gå det trangaste, minst boer. Her bygger det nyhytte. Mange fine plasser i Gjester. Utse mot Jonsland. Fine nyhytter. Nå skal vi inn mellom det trangaste. Ser vi vannet renner nedover. Man på vei ned ute. Nå ser vi strømmingene. Nå nærmer vi oss Røssholmen og Østbøydetrykt. Mange fine plasser, men ufattelig lite folk i dag. Kommer vi ut her nå, så får vi omflang til høyre. Åpenbarer seg. Kommer fyrtårna.